Mitt navn er Nora. Jeg jobber med program her på huset, og jeg synes det er utrolig hyggelig å se at så mange har funnet veien hit i kveld. I dag skal vi ønske velkommen til et samtale som er en del av demokratidagene, og det er en arrangementsrekke som vi på Deichman arrangerer sammen med Universitetet i Oslo. I kveld skal samtalen dreie seg om hvordan ytre høyre bruker historiske symboler som runer, solkors og tempelriddere. For hva skjer når antidemokratiske bevegelser tar eierskap til historiske symboler? Kveldens samtaleleder er journalist og forfatter Kadhafi Saman, og han skal få introdusere resten av gjengen som sitter bak meg her. Så med det overlater jeg ordet til deg og ønsker god fornøyelse. Tusen takk. Det er en stor ære og glede å lede denne samtalen. Og med meg her på scenen så har jeg med meg Øystein Sørensen. Han er professor i historie ved Universitetet i Oslo. Forsker på politisk ideers historie og har også forsket på nasjonalisme og nazisme i Norge. Jeg har også med meg Caroline Kjesrud. Hun er førsteamanuensis ved Kulturhistorisk museum og har forsket på runer i høyreekstrem propaganda, blant annet. Og så er det Caroline Trump, med O, som da er forfatter av boka Kulturkrig, det ytre høyre og normaliseringen av det ekstreme. Hun er også debattjournalist i Klassekampen. Og da tenker jeg at vi går egentlig rett på sak, med deg, Caroline. Hvorfor bruker høyreekstreme runer? Ja, jeg tenker at det er flere svar på det spørsmålet. Og jeg tenker på tre ting, i hvert fall, og det kan sikkert legges mer til. Men nummer én så er det estetikken. Det er noe med denne estetikken til runene som er veldig enkelt og sterilt, rette linjer, det er noe kraftfullt ved på en måte tegnene i seg selv, og det appellerer til en forståelse av at skrifttegn er også på en måte kan kodes. Men det er altså noe, det estetiske, tenker jeg, er første inngang. Og så er det inngang nummer to, som handler om det budskapet, den historien som runene er en del av, og som ofte blir formidlet vikingtidshistorie, for eksempel, hvor man ofte formidler vikingene som noen brutale, de som dro ut og erobret land og gull og edelstener, sånn at det representerer en kraft, en maskulinitet fra fortiden. Og så er det årsak nummer tre, som er kanskje litt mindre tilgjengelig blant alle, men som er like viktig for mange, det er det som handler om det esoteriske innholdet runene også knytter seg an til, og som har en historie som går helt tilbake til 1500-tallet, når man begynte når runene ble gjenstand for antikvarisk interesse. Da begynte man også på en måte å forklare runenes esoteriske innhold, da, at det er noe mer enn bare å være skrifttegn. Så det er en kombinasjon her av estetikk, maskulinitet og noe okkult og hemmelig. Derfor bruker man symboler, runer som symboler. Og er noen runer mer belastet eller brukt enn andre? Ja, i dag så vil jeg vel kanskje si at de runene som ble brukt under 2. verdenskrig av nasjonalsosialistene på den tiden, er ekstra belastet. Det er jo S-runen, som ble brukt som i SS for eksempel, Odels-runen, men også Mader, Lebens-rune og Tåt-rune, altså M og Y. Og hva betyr de? Det kommer an på hva man vil, men på 30-40-tallet så hadde man en forestilling om at M, Mader-runen, representerte liv, og Y, død. Mens disse begrepene, altså jeg vil også legge til at T-runen er ganske
betent, og det skyldes kanskje den bruken som vi ser i dag med at den nordiske motstandsbevegelsen bruker T-runden som et symbol for krigsguden Tyr. Så at det appellerer til en krigsvilje og en offervilje. Det er det de uttaler selv, at de legger i det symbolet. Og det forklarer også på en måte hvor de henter innholdet til runene fra, den symbolbetydningen som ligger i det, og det går tilbake til det vi kaller for begrepsruner. På 900-tallet så finner vi et manuskript hvor det er beskrevet hvordan hver rune har et eget navn. Og det navnet er ment som en slags huskelapp på hvilken lyd hver rune skal representere. Det er et akrofonisk prinsipp. Så for eksempel runen I har navnet Is. Og det, de aller fleste navnene til runene henger sammen med helt hverdagslige, ufarlige ting som er viktige i en bondes hverdagsliv. Is og sol og ja, sånne type ting. Men så har vi også en rune som da heter Tyr. Men hvordan foregår den? Altså, hvordan bestemmer man seg for at dette passer på en måte i deres bilde? Ja, det tror jeg, der kan man kanskje lete man nok litt etter noen symboler som har akkurat den kraften man er litt på jakt etter. Så man driver jo en aktiv selektering her. Hvordan foregår det? Jeg er ikke helt sikker på hvordan det foregår i den nordiske motstandsbevegelsen, men jeg vil kan jo gi et eksempel fra på 30-40-tallet, så var det et eget forskningsinstitutt, ANRBE, som engasjerte blant annet også språkforskere til å plukke ut hvilke symboler, hvilke verdier man kan legge til de ulike runene. Da. Hvilket innhold får vi til å, hvis vi bruker den runen kombinert med den runen, for eksempel. Eller har du språkforsker Wolfgang Krause? Noen andre alternativer for å uttrykke dette innholdet som vi er på jakt etter. Så du brukte fageksperter? Ja, absolutt. Du bruker fageksperter. Og det tror jeg karakteriserer veldig mange miljøer også i dag, at man på en måte, hvis man ikke har helt tilgang innerst i fagkjernen selv, så prøver man å snappe opp de elementene man klarer å få tak i fra fagkjernen. Og jo lenger fra fagkjernen man er, jo mer på en måte tilfeldig innhold kommer det ut i andre enden på et vis, da. Mens de som virkelig går ordentlig til verks, de snakker i dialog med fagfeltet for å finne til, eller spisse ting da, til å passe. Og i dagens, altså nåtid da, med nazistene i nordisk motstandsbevegelse, har de peil på hva disse betyr? Altså de forskjellige runene? Altså du har jo forsket på dette. Ja, jeg vil jo si at innholdet, altså det er jo akkurat sånn som de beskriver innholdet til runene som de bruker, så har de jo hentet det fra et sted. Men da, dette innholdet med Tyr, krigsguden Tyr, det går jo tilbake til denne bruken av runer, begrepsrunene, dette minneshjelpemidlet, da, at man skal huske på hvilken lyd som hører til runen. Så hvorvidt på en måte tegnet i seg selv har en kraft i å gi en krigsvilje, eller å være, liksom, hva skal man si, ha en ekstra kvalitet, det er jo mer usikkert da. Men det er jo i hvert fall en tro på det, og den troen den kan man også forfølge ganske langt tilbake i tid, om ikke helt til vikingtiden, så i hvert fall til i en sånn antikvarisk interesse. Så hva skal man si? Både ja og nei. At de vet i hvert fall deler av historien, men at de også velger ut de sidene av historien som passer, og så utelater det som ikke passer, på et vis. Mm. Øystein Sørensen, altså, si disse nazisymbolene, da, gamle eller nye, kan de tas tilbake, eller er de tapt?
Ja, begynner vi med det symbolet som alle uten videre forbinder med nazismen, hakekorset, så vil jeg mene at det er nok en tapt sak. Det vil si det er en tapt sak, i hvert fall i vår del av verden. For alle vil forbinde det med nazismen i overskuelig fremtid. Det er mulig at akkurat det er et sånt eurosentrisk synspunkt, og at det er annerledes i India, for eksempel, der hakekorset først og fremst ble hentet fra, men i hvert fall i vår del av verden, nei. I Norge, ja, altså symboler som Nasjonal Samling, Quisling brukte og ble mest kjent for, solkorset, rød-gule faner. Det vil jeg også mene er så diskreditert av nazistenes bruk at det skal veldig mye til å, så å si, gjenerobre dem. Selv om solkorset, som de kalte det, som andre har kalt Olavskors, ja, så det har jo vært brukt i den norske kirke lang tid, men det er nok nå så forbundet med nazisme at det skal gå lang tid, i hvert fall tror jeg, før det kan reddes ut av nazismens klør. For 30 år siden så husker jeg forfatteren Tor Åge Bringsvær hadde en egen liten kampanje for å gjenerobre sentrale norrøne symboler og norrønt kulturgods. Han mente, og synes jeg har et synspunkt jeg hadde veldig stor sympati for, at vi kan ikke la nazistene overta, stjele hele vikingtiden og hele den norrøne kulturarven. Men jeg husker også at jeg ble utkommandert til å diskutere dette med han i radioen en gang, og da tok han til ordet for at ja, nå må vi omdøpe kongens garde til kongens hird. Det er det den egentlig bør hete. Da mente vel jeg at nei, det tror jeg ikke er noen god idé. Og det er jeg redd gjelder fortsatt. Jeg er redd at hird-begrepet, det blir forbundet så mye mer med Quisling, nazisme, tysk okkupasjonstid og så videre, mer enn med de gamle norske middelalderkongenes livgarde, at nei, det er nok ødelagt, i hvert fall fortsatt i vår tid. Men når du først spør om det der, så vil jeg jo si at dette gjelder jo ikke alle symboler. Jeg er for eksempel helt enig med Carolina. Vi kan jo ikke la all verdens nynazistgrupper overta hele runealfabetet. Og interessant nok synes jeg, hvis vi ser på virkelig originalen, den italienske fascismen, som jo hadde som sitt sentrale symbol en bunt eller et knippe med ris eller med tynne pinner med en øks inni. Det er det hele ordet kommer fra, farses. Som de hadde hentet fra det gamle romerriket, og som på lignende måte som nazismen skulle vise tilknytningen til den gamle, store gullalderen. Ja, det er et symbol man skulle tro var like diskreditert som hakekorset og solkorset i Norge, men det er det ikke. Dette har gått helt under radaren på de aller fleste, men i Norge i dag så er det fortsatt en viktig offentlig etat som har farses i sin logo. Hvilken da? Det kan hvem som helst forvisse seg om med å gå inn på etatens hjemmesider, politiet.no. Ser man på det norske politiets logo, så vil man se der er det til og med to farses bunter med tynne pinner eller risstilker. Samme symbolet i prinsippet som Mussolini og den italienske fascismen hadde som sitt sentrale symbol. Er det eksempler på andre symboler som kan
reddes? Altså noe lignende? Altså, vi kom jo inn på grensetilfeller og sånn, men går vi til Norge igjen, så var jo altså, NS var jo helt frenetisk opptatt av denne anknytningen til vikingtid og norsk høymiddelalder. Og overtok sånn sett en sånn sterk drift i mainstream norsk nasjonalisme fra hele tiden etter 1814. Og kan man si drev den ut i det absurde med stadige ting og stevner på symbolske steder som Stiklestad, Borre og Hafrsfjord. Ja, Stiklestad og Borre, det er sterke symboler som jeg tror partiet NS og den tyske nazismen aldri greide å erobre. Jeg tror ikke man vil tenke på borrehaugene med NS årlige stevner med jevnlige taler av Quisling om likheten mellom hårfagre etten og det nye Norge. Og så videre. Det tror jeg er noe som er glidd uten videre inn i norsk vanlig allmenn kultur. Og Stiklestad enda mer. Men i tilfellet Stiklestad kan man jo se tydelige, konkrete kamper om symboler. Altså, på selve Stiklestad så reiste NS en egen bauta. Og et amfi de fikk bygget. Det NS-monumentet det ble revet ned i 1945 etter frigjøringen. Men det ble ikke ødelagt, det ble gravd ned, og det ligger der fortsatt under jorda. Og i stedet ble det satt opp igjen, det monumentet som var der før NS overtok. I andre tilfeller så ble NS-monumenter ødelagt. For eksempel det på Nisseberget, der det var en statue som ble knust og ødelagt. Mm. Og hvorfor er disse symbolene, eller bruk av disse symbolene, så viktig i denne propagandaen? Altså for NS og for Mussolini for den saks skyld, så var poenget å vise at man var etterfølgere av en gammel storhetstid, en gullalder. Man hadde en forestilling om at det var verdier i den gamle storhetstiden, i Italias tilfelle Romerrike, i Norges tilfelle vikingtid og høymiddelalder, som var gått tapt og blitt ødelagt i mellomtiden, og som nå måtte hentes opp igjen og brukes aktivt for å lage det liksom, nye Norge. Henholdsvis det nye Romerriket, det nye Italia. De ville vise at liksom, de sto for de samme verdiene. Og som Caroline sa, her er det snakk om en bruk av historien der de velger ut det som passer. Og velge bort det som ikke passer. Og det de valgte, hvis vi ser på NS for eksempel, ja, når de skulle gi sin versjon av det norrøne, av vikingtid og middelalder, så var vekten på det heroiske, det aggressive på å vise makt og kraft. At de gamle norrøne vikingene, de gamle nordmenn, de hadde erobret England og Frankrike, og nå måtte denne krigerånden vekkes til liv igjen i det nye Norge. Da er det et poeng, hvis jeg bare kan få avrunden, etter at det, så, helt allmenn så var det akkurat den forestillingen om en gammel gullalder, en storhetstid, en nedgangstid, og så en ny, moderne, mulig gullalder. Altså, den finner man i all nasjonalisme, også den norske på 1800-tallet, hos Henrik Wergeland for eksempel. Men der, hos Wergeland, så får vi et bilde av en helt annen norsk
middelalder enn det vi får hos Vidkun Quisling. Altså NS, de valgte ut aggressive, kraftfulle, erobrende vikinger. Wergeland, hans nasjonalisme, ja, det var fredelige, frie bønder som møttes som likemenn på tinget og løste konflikter ved kompromisser. Det var de verdiene han ville hente inn i det nye Norge. Quisling ville hente erobring av England, Kolahalvøya og Frankrike og sånt. Vi kan gå over til Caroline Tromp. Du har skrevet boken Kulturkrig. Og før vi spør liksom hva du mener med det, så har du har et spesielt smykke anledningen. Jo, altså, det var bare noe jeg kom på da jeg så titlen på dagens samtale, som jo å pynte seg med fortiden. Og så kom jeg på en litt sånn fin og rar ting, nemlig at jeg studerte norrøn filologi ved Universitetet i Oslo for 11 år siden, og da jeg ble ferdig med den masteren, så fikk jeg en gave som tradisjonelt har blitt utdelt i middelalderstudiemiljøet, og det en liten Thors hammer. Og det smykket ble jeg kjempeglad for å få, fordi det var jo veldig stas og markerte på en måte at jeg hadde blitt ferdig med den mastergraden. Men jeg går egentlig aldri med den, fordi jeg har kjent på meg selv en litt sånn ambivalens i og med at det finnes mange, det finnes en del folk på ytre høyre fløy som markerer sin tilhørighet, sine politiske holdninger, gjennom sånn type symbolikk, gjennom sånne smykker og runer, for eksempel. Og selv om jeg vet at det, for det første, så er ikke det noe som jeg mener at de skal få definere. Og for det andre så vet jeg at de aller fleste som opptatt av norrøn kultur ikke har slike holdninger i det hele tatt, så har jeg likevel kjent på en sånn slags, ja, litt sånn ubehag i kulturen til å gå med det her da, men jeg tenkte at dette var en grei anledning til å ta den frem. Og vi har jo en ekspert her. Altså, er det grunn til å føle ubehag? Hva betyr Thors hammer? Så jeg må jo si jeg har jo en helt lik selv. Den henger hjemme. jeg synes det kjempeinteressant. Jeg satt og tenkte på det samme når Øystein snakket om det å gjenvinne symbolene tilbake. Det jo utrolig vanskelig. Forrige vinter-OL, ikke denne runden som nettopp har vært avholdt, men forrige gang, så ble det jo en stor sak i norsk media av at det norske skilandslaget ønsket å ha to runer som symboler på strikka gensere fra Dale eller noe sånt. Og det ble veldig problematisk. Det ble ansett for å være for problematisk at skilandslaget fra Norge skulle komme med M-rune, Mader, og Tyr-rune for krigsguden Tyr, og kjempe om medaljer i OL. Så det vanskelig å gjenerobre på en måte symboler som har et tosidig, eller som har fått den ladningen da. Det jo en ladning som på en måte har kommet til med i årenes løp. Det samme gjelder jo Thors hammer, selv om jeg tenker at det kanskje litt mindre belastet, egentlig, enn noen visse runer i hvert fall. Ja, da må vi tilbake til spørsmålet. Kulturkrig. Hva mener du med det? Ja, altså, som Øystein blant annet har vært inne på, så har jo kultur, eller den ideen om en felles kultur som har veldig lange røtter, har jo alltid vært viktig for ytre høyre å jobbe med. Det jeg skriver om i boka er helt konkret, det handler mest om de siste 10 årene. Og det handler om sånn type, en slags strategisk endring på ytre høyre fløy, der de har blitt mer opptatt av å ta i bruk kulturen til å kjempe ut politiske kamper. Og også snakke mye om kulturen og sette opp en slags konflikt mellom ulike krefter i samfunnet. Altså, Øystein nevnte at ytre høyre alltid er veldig opptatt av den type gullaldertanken. At man forestiller seg en fortid som var stor og strålende, og da menn var menn, og kvinner var kvinner, og folket var folket, og alt var liksom bra.
Men en viktig del av den fortellingen handler også om at den kulturen trues. Hvor det er en fortelling som alltid kommer tilbake på ytter høyre, er at kulturen, eller nasjonen, eller folket er under angrep fra alle kanter. Og i det moderne ytter høyre så er det jo da altså da har man for eksempel disse store høyre populistiske partiene som skaper en fortelling om at de representerer et slags autentisk folk eller en autentisk nasjon som de mener er under angrep fra innvandrere, fra feminister og politiske motstandere, fra venstresiden, og det er de alene som egentlig står og forsvarer nasjonen mot disse angrepene. Og da tar de veldig ofte i bruk nasjonale symboler, nasjonale helter, symboler fra langt tilbake i tid, som for å liksom vise at det er de som står for, eller representerer det ekte folket da, i møte med alle disse fientlige kreftene. Og når det kommer til i boka så skriver jeg både om disse partiene, men jeg skriver også om en del sånn bevegelse enda lenger ut på høyre fløy, som egentlig bare kjemper i kulturen, kan man si. I USA så har det oppstått en strømning som kaller seg for alt-right, som er en slags ny innpakning for gammel høyreekstremisme. Og der er det for eksempel mange som er opptatt av og trekke fram antikken som et forbilde, også som igjen som har vært gjort av høyreekstreme gjennom tidene. Og det de gjør er egentlig å markere seg som en slags protestbevegelse mot dagens multikulturalisme, mot liberalisme, mot frihetsverdier, og de drømmer seg da tilbake til et samfunn der der de mener at at maskuline verdier står høyere i kurs, at samfunnet var strengt organisert langs en hierarkisk samfunnsmodell. Det var en elite som styrte. Det var intelligente hvite menn, sånn som de som ofte tilhører disse bevegelsene ser seg selv som en del av. Og så var det ikke så mye mas om politisk korrekthet eller likestilling eller at man skulle åpne grenser og sånt. Så da blir på en måte en slags idealisert fortid satt opp mot dagens situasjon som de mener er dårlig. Ja. Mm. Har du konkrete eksempler i nåtid, altså andre eksempler også, i tillegg til det man har sett i USA, i Norge og Europa, som misbruker dette? Ja, altså i boka så skriver jeg en del om en bevegelse som kaller seg for identitærbevegelsen. Den oppstod i Frankrike. Som en sånn aktivistisk bevegelse begynte de i 2012. Og da markerte de seg veldig, nesten med en gang, med en aksjon der de hadde aktivister som klatret opp på en moské i en by som heter Poitiers i Frankrike. Og de rullet ut et banner hvor det stod 732, generasjon identitet. Og 732 var da årstallet for slaget om Poitiers, hvor islam ble slått tilbake fra kontinentet på, tidlig middelalder. Og det denne bevegelsen gjør, og en del andre sånn islamfientlige bevegelser også gjør, er at de bruker sånne årstall og historiske slag og historiske symboler for å sette seg selv i en sånn lang rekke med krigere for Europa. Så de fremstiller det sånn at det har vært en evig strid mellom islam og kristendommen, og at de liksom stiller seg selv i rekken av disse kjente korsfarerne og krigene. Så det gjøres en del i ulike islam, særlig islamfientlige organisasjoner. Og så har man da i tillegg disse som jeg snakket om i stad, høyre radikale, alt-right og andre slike bevegelser, som heller ikke, altså, ja, kan jeg si det litt annerledes. De islamfientlige bevegelsene sier ofte at de vil forsvare det frie Vesten mot islam.
De er opptatt av ytringsfrihet, frihet for kvinner, frihet for homofile, som de sier er vestlige verdier, og dette trues. Men så har man også en del av den ytterste høyre siden som ikke er opptatt av vestlige verdier, eller de type verdier i det hele tatt, men som mener at vi heller burde få litt mindre demokrati, litt mindre frihet, litt mindre diversitet i alle samfunnsfunksjoner. Og de, ja, de bruker da også ofte liksom, henvisninger til for eksempel vikingtida eller antikken som en tid som de forestiller seg som en tid der, der menn, der de beste, sterkeste mennene styrte. Og sånn burde det egentlig bli igjen, mener de. Mm. Og når du nå i forbindelse med boka researchen har sett på det som har skjedd i USA, Frankrike, du nevner jo flere europeiske land, og du skriver også om to norske terrorister, Anders Behring Breivik og Philip Mansås. Hvordan er tilstanden i Norge i dag, vil du si? Altså, det er bevegelsene, det er nok mye større bevegelser en del andre steder enn i Norge, men også i Norge finnes det politiske bevegelser eller miljøer som bruker de samme altså, som bruker de samme inspirasjonskildene, som har det samme tankegodset, og nordisk motstandsbevegelse, som Karoline snakket om, er kanskje de mest kjente, sånn, organiserte. Det er en nynazistisk bevegelse som kaller seg nasjonalsosialister og har liksom det tankegodset helt åpent fremme. I tillegg så finnes det en del skal man si, miljøer som flørter litt med disse ideene uten å utad kalle seg selv for eksempel nasjonalsosialist. Men disse terroristene som du nevnte, altså terroristene er jo på en måte et slags absolutt ytterpunkt i denne type altså den typen politisk skal man si, politisk ideologi. Man kan jo spørre seg om det i det hele tatt er snakk om ideologi noen ganger. Men disse terroristene, også en del andre terrorister som jeg skriver om i boka, tar jo utgangspunkt i den samme fortellingen, hvor de da skriver seg selv inn i en sånn slags rolle som kriger eller motstandsmann som tar til våpene for å forsvare sitt folk. Philip Manshaus sa i retten at han mente at han handlet i nødverge, fordi han, altså folket ble truet, og han sa at han måtte handle. Men disse, altså, dette er jo liksom absolutte ekstremer. Det er det forhåpentligvis ikke så mange som sitter og tenker. Men, ja. Karoline, hvis vi, altså dette med det man ser i dag, bruk av symboler, runer. Mm. Du har jo også forsket på altså nåtid versus det man så på 30- og 40-tallet. Mm. Hva er forskjellene og likhetene? Jeg tenker at det som er liksom slående i dag, er at symboler er veldig lett tilgjengelig. Og de har veldig stor appell da, til veldig mange på veldig ulikt grunnlag, at det kan være helt hva skal man si, ufarlige ideologiske holdninger som gjør at man har lyst til å gå med et symbol, ikke sant? Men hvis vi skal så jeg tenker at det som i symbolet da, hvis man snakker om symbolene de visuelle symbolene så ligger det en kraft i å skape identitet og tilhørighet til et fellesskap. Og veldig ofte så er det jo kanskje det mange er på jakt etter. Et fellesskap og en tilhørighet i dag. Og hvis vi skal se på forskjellene på 30-40-tallet og i dag, så er det jo en vesensforskjell. Det var at propagandaapparatet på 30-40-tallet det var enormt. Det kan på en måte ikke sammenlignes, for det var millioner som fulgte propagandaen som ble distribuert for nasjonalsosialismen da. Mens nå så er kanskje målgruppa på en måte mindre.
På 30-40-tallet så handlet mye av propagandamaterialet handlet om å skape et felles ønske om å ta vare på og forvalte naturressurser og komme fram til det her litt romantiske ideen om en felles fortid, håndverksidealer var også veldig fint å løfte fram. Mens i dag så vil jeg nok kanskje si at symbolene er enda mer spisset til å ikke på en måte, det er ikke rettet mot en gemene hop, mot allmennheten, men det er rettet mer mot en spesifikk målgruppe som er på jakt etter fellesskap med andre som ligner litt på seg selv, og som kan være interessert i å utøve vold. Rett og slett fordi at symbolene som plukkes ut i dag ofte assosieres med voldshandlinger. Da. Så grupper som Nordisk motstandsbevegelse har spissa budskap? De går ikke ut i det brede laget av norske folk? Nei, de gjør... Altså de går egentlig ut veldig bredt også med sine symboler. Mens selve liksom innholdet i propagandaen vil ikke bli oppfattet som inviterende for de aller fleste, fordi at det er provoserende og har et veldig tydelig antidemokratisk innhold som mange ikke kjenner seg igjen i. Mens på 30-40-tallet så la man i propagandabeskrivelsene som Adolf Hitler skrev i Mein Kampf, så står det jo veldig eksplisitt at man skal spisse propagandaen til den gemene hop, og at man skal ikke liksom sløse bort med å levere løpesedler eller annen propaganda til de man ikke tror vil lese det. Men man skal bare distribuere det til der man tror at man kan få en sånn en mottaker. Da. Mm. Så ja, det er en forskjell. Kommentar? Ja, det er egentlig veldig interessant du sier det, at man ikke skal kaste bort tid med å spre løpesedler og sånt, fordi en av de tingene som virkelig har endret seg de siste 10 årene, da, kanskje eller de siste 20 årene, er bruk av internett til å mobilisere og til å spre både symboler, gjerne i form av litt sånn drøye vitser for eksempel, og bilder som blir delt i høyere ekstreme miljøer verden over. Det går veldig fort. Og det har jo virkelig gjort jobben til en del av disse høyreekstreme ideologene veldig mye lettere. For man slipper å liksom sende ting i posten og betale porto og alt det der, og søke opp folk som kan være interessert. Det de gjør veldig ofte nå er at propaganda eller symbolikk blir kastet rett inn i strømmen, som man kan kalle det. På sosiale medier, på nett, ved å lage blogger og YouTube-videoer, som da når frem til veldig mange, så er det kanskje ikke så mange av de som er helt interessert, men man kan kringkaste sitt budskap på en helt annen måte, og også ofte uredigert, uten at man trenger å ha enten sine egne medier, sånn som statsapparatet hadde, eller å gå forbi redaktører i avisene, så kan man jo, ja, man kan jo egentlig lage sine medier, selv om man bare er en liten gruppe i dag, og nå uproporsjonalt mange gjennom for eksempel YouTube. Da. Øystein? Ja, for å henge meg på det, så er jeg jo helt enig at en veldig viktig forskjell er at det er en annen medievirkelighet nå enn på 30- og 40-tallet. Og særlig det som Karoline peker på, at nå kan hvem som helst nå hvem som helst rundt i hele verden gjennom internett. Altså, det gir helt andre forutsetninger for å spre ideer og om man vil propaganda enn for 60, 70, 80 år siden. Men det er et annet poeng som i noen grad kanskje kan motvirke det, og det er at nå har vi en helt annen erfaringsbakgrunn i vår tid enn det mennesker som levde på 20- og 30-tallet hadde. Nå har vi nemlig erfaringen med nazismen ved makten, og i Norge for eksempel tysk okkupasjon og en forsøk på å bygge opp en nasjonalsosialistisk førerstat. Altså, den erfaringen har gjort at veldig mye tankegods og også symboler som vi har snakket om,
blitt diskreditert. Og det lar seg ikke gjøre å selge det på den måten det kunne være mulig på 30-tallet. Da mennesker ikke hadde noen sånn erfaring. Altså, mellom 1930-tallet og oss så ligger holocaust, ikke sant? Det gjør at ja, nynazister i dag, altså, de nødt til på en eller annen måte å gå rundt den erfaringen der for å appellere med budskapet sitt. Og det et problem i et land som Norge. Altså, jeg tror at en veldig viktig grunn til at nynazisme i Norge har vært et så marginalt fenomen sammenlignet med en del andre land i Vesten, som vi ellers kan sammenligne oss med, som Sverige, for å ta det aller nærmeste, ja, det erfaringen med tysk okkupasjon og nazisme ved makten i Norge. Den erfaringen har de ikke i Sverige. Og spør dere meg, så vil jeg tro at det den viktigste grunnen til at nynazisme i Sverige har vært et så mye sterkere fenomen enn det har vært i Norge. Mm. Bare, altså, det vi ser nå i Russland, Ukraina, der også det jo bruk av et symbolsett. Ja, skal vi gå inn i den og adressere? Altså, vi bør kanskje gjøre det nå når vi snakker om dette. Altså Ukraina og Russland. Ja, det ikke tvil om at det nynazisme i Ukraina. Men det et mye mer marginalt fenomen enn det russisk propaganda vil ha det til. Dette følte jeg trang til å si når jeg først fikk ordet i denne sammenheng. Og nummer to, det også mye nynazisme i Russland. Og mer, mye mer til og med enn det i Ukraina. Ja, da har jeg sagt det. Det var ikke det du spurte om, men det symbolbruk. Ja, altså, vi finner både den ene og den andre gruppen, både i Ukraina og Russland, så kunne vi snakket om runevarianter vi finner av mer eller mindre nynazistiske grupper der også. Men det symbolet som virkelig blitt kjent de siste par ukene, det symbolet Z, som har en mystikk over seg, som vi har vært inne på, som i hvert fall ingen her tror jeg vet ordentlig hva egentlig symboliserer. Men som allerede blitt så bemerket at tyske delstater, som ofte veldig raske til å forby symbol de ikke liker i gåsøyne, av naturlige historiske grunner, de har allerede begynt med ideer om å forby en viss bruk av symbolet sett. Jeg føler trangt å si at dette reagerer jeg sterkt på. Først og fremst fordi sett, ja, det ingen grunn til å la Putin få lov til å tilrane seg det symbolet. I populærkulturen i Vesten så har symbolet sett i 100 år først og fremst vært forbundet med Zorro. Altså, for de av dere som ikke kjenner liksom figuren Zorro, så det altså en maskert hevner og frihetskjemper som kjemper mot undertrykkelse i den spanske kolonitiden i California. Og som har opptrådt i romaner, i utallige filmer, tv-serier og tegneserier. Sett, det Zorros merke. Han har en korde, han merker sine motstandere. Vi kan jo ikke bare la Putin få ta det. Ja, helt enig der, men en annen grunn til å ikke la det skje, tenker jeg, nettopp dette kulturkrigsaspektet på ytre høyre fløy, som hvor en viktig del av det å nettopp bryte tabuer, utfordre og provosere for å få fram en reaksjon fra venstresida eller sentrum i det politiske spektret. Det ytre høyre, altså en del av de bevegelsene på ytre høyre, har laget seg et slags image av at de uredde
modige, kule folk som på en måte kjemper imot politisk korrekthet og litt sånn krampaktig en type tendens som de mener, altså som nok veldig mange flere enn dem reagerer på. Altså det nok veldig mange flere enn de som ville kalt seg for høyreekstreme, som mener at det kanskje går litt for langt med den, altså med krenkelser eller dårlige vitser, det ikke lov å si det og det lenger. Og det sentimentet bruker ytre høyre for å mobilisere om sine politiske ideer. De prøver ofte å liksom ikle seg en sånn rolle av modige tabubrytere. Og ikke sant, med en gang ting begynner å bli forbudt, fordi de er assosiert med et eller annet litt nifst, når man begynner å si at jeg har sett folk på Twitter si at og den personen har runetegn i profilbildet sitt, det må være en nazist. Vekk med denne personen, liksom. Den type reaksjoner er vann på mølla for en ytre høyrefløy som mobiliserer mot politisk korrekthet. Fordi da kan de peke og si sånn, herregud, se hvor hysterisk dette har blitt. Nå må det være nok. Nå må vi kunne stå for våre symboler eller våre ideer. Så det tenker jeg en ekstra grunn til å være litt forsiktig med den type, hva skal man si, kontant avvisning eller litt sånn redsel for kontaktsmitte, som det heter i pandemiens tid. Altså alt som har vært i kontakt med noe nazistisk i andre eller tredje grad, skal man liksom bare holde seg langt unna. Det synes jeg det er grunn til å utfordre litt denne type reaksjoner. Og vi snakket litt om det før vi gikk på scenen her også, om at når det blir tabu å snakke om visse typer bruk av symboler, for eksempel, så kan det føre til at, altså en veldig sånn krampaktig og ugrei stemning rundt sånne fagfelt eller forskningsområder som for eksempel runer eller norrøn mytologi eller alle disse tingene. Mm. Så det beste vi kan gjøre er kanskje egentlig bare å snakke åpent om det og diskutere gode og mindre gode bruksområder. Ja, hva tenker du om det? Ja, jeg tenker mye rundt disse tingene, jeg også. Jeg tenker at nummer en så er ikke symboler farlige i seg selv. Men det er på en måte når vi legger et visst ideologisk innhold i dem, at de kan bli farlige og betente. Men det som jeg synes er veldig viktig å legge merke til i vår tid nå, er at det er nesten en kamp om å gi andre skylda for å bruke farlige symboler eller for å tilhøre en eller annen fløy. Og bare ved det liksom stillingstagende der, at man vil distansere seg fra noe, så setter man også opp en barriere som gjør at en dialog og en forståelse blir vanskelig. Har du noen konkrete eksempler? Ja, har jeg noen konkrete eksempler? Jeg tenker jo nå på for eksempel Ukraina-konflikten, så bruker jo begge parter veldig sterke ord om hverandre. Og de velger seg ulike sider av historien som de velger å framheve for å legitimere egne handlinger. Så det den konflikten på en måte viser meg er hvor utrolig viktig det er å være klar over at historien er foranderlig. Og den er helt avhengig av hvem som forteller den, og med hvilket formål og hvorfor. Hva er det man ønsker med å fortelle historie, og hvorfor ønsker man å trekke den inn i den situasjonen man bruker den. Da. For det har enorm påvirkningskraft. Og vi har bare touchet så vidt innom noe utvalgt her nå, men det kunne vært veldig mange andre, både symboler, gjenstander, tekster, litteratur, språk, alt. Så, men at historien er foranderlig og avhengig av hvem som forteller den, og til hvilken tid, med hvilken forkunnskap og forhistorie man har i bagasjen, det er veldig viktig. Og at det er intensjonen, når intensjonen blir fiendtlig, da blir historien også farlig. Da.
Det var siste ord i denne samtalen. Tusen takk til Karoline, Øystein, Karoline, og takk for at dere kom.